Trening og kosthold er viktig, både for den fysiske og den psykiske helsen vår. Med min utdannelse som personlig trener og fysioterapeut, samt med fag og interesse innen psykologi, har jeg grunnlaget og erfaringen som trengs for å hjelpe mine kunder med å nå sine mål og forbedre helse. Hos Studio Jobbsprek bidrar alle personlige trenerne med ulike kompetanseområder, som fysioterapeut og tidligere aktiv idrettsutøver innen golf, med god erfaring fra friidrett, karate, alpint og langrenn, kan jeg tilrettelegge en variert og unik trening for kundene mine. Jeg tror at alle mennesker kan ha glede av trening tilrettelagt til deres forutsetninger. Sammen med mine fantastiske kollegaer ønsker jeg å gi hver enkelt kunde best mulig oppfølging og treningsopplevelse.